Hallo, fyrstikkfolket. Vi skal komme og snaske og snuske på skolen deres. Mm. Og da det ikke sånn at dere skal si nei, men jeg har ikke tid, for jeg skal lage dorullnisse og hjem til jul. Nei, da skal dere komme og se på oss når vi skal snakke med dere og om dere. Altså, generasjon perfeksjon trenger... Vi elsker dere. En liten rævkrok. Ok. Og dette her Tønne, og dette et Tysvik I tilfelle dere lurte på hvem vi var. Ja. Vi ses 15. desember I Evland, vel? Aner ikke. Nei, ikke heller. Det ikke så viktig for oss. Nei. Vi kan ses I et klasserom eller på et bøttekort. På et bøttekort? Da ses vi på bøttekortet på Smartprat 15. desember. Ha det, fyrstiksen. Leiter alene.